så skal vi snakke litt om tenner. Tenner kjempeviktig å ta vare på hos hunden deres. Som dere ser, så har Einar kjempefine tenner. Kan jeg få lov å se Einar? Og se her, veldig fin. Og det faktisk nok så sjeldent å se nå til dags. For hvis du åpner munnen til hunden din, så ser du som regel at det litt tannsten. Og noen ganger så lukter det veldig vondt. Så tannproblemer hos hunder veldig viktig å være litt obs på. Hva slags type tannproblemer det de får? Jo, de får tannsten, og så kan de til og med få hull i tennene, altså karies og råtne tenner. Og så får de råtne tenner, og så kan de til og med falle ut. Så dette et veldig vanlig problem, og faktisk mer enn 60% av hunder over 8 år går rundt med kronisk smerte på grunn av tannproblemer. Så det kjempeviktig, Einar, at vi flinke med tennene våre. Så hva kan du gjøre som hundeeier? Jo, du kan faktisk pusse tennene til hunden din. Og da det en del valg som kan gjøre en litt forvirret når du går inn i dyrebutikken. Vi har tannbørster, sånn som dette. Den tror jeg du vant med. Og så har du disse som du putter på fingeren. Det kan også være veldig greit. Jeg synes at det du velger det som du synes enklest å bruke på den hunderasen som du har. Ikke bruk din egen tannkrem. Det finnes faktisk egen hundetannpasta som du får kjøpt i dyrebutikkene. Og de har sånn forskjellige deilige smaker, ikke sant, Einar? Denne, skal vi se hva denne her har for noe. Ja, den har for eksempel baconlukt, eller kjøttlukt, eller kylling, eller fisk. Alt som gjør at bikkjene synes at det litt deilig. Så det veldig fint om du prøver å få hunden din til å tygge. For tygging den naturlige måten hunden holder tennene sine i form på. Så du, Einar, du vet jeg veldig flink til å både tygge bein, og du veldig flink til å få tennene dine pusset, og det jo helt supert. Det jo mange som sier til meg på klinikken at ja, men herlighet skal jeg pusse tennene på hunden min. Men jeg lover deg at det lønner seg i lengden å forebygge mer enn behandle. For skulle du ha en hund som får tannsten, og det mange hunder som får det, spesielt de små rasene, som pudler, Yorkshire terrier, også veldig mange franske bulldogger, sånn som Einar. De får tannsten, og hvis det gått for langt, så må du behandle det, og da må de legges i narkose, og det ikke så bra å gjøre det regelmessig. Jeg skal prøve denne tannbørsten her. Som sagt, det litt personlig preferanse om hva du bruker, og hva hunden din tolererer. Nå vet jeg at Einar veldig god på dette her, fordi at han blitt vant med dette her. Så han her veldig god på dette her med å sitte stille. Noen ganger så kan det lønne seg å ha noen som holder. Jeg veldig heldig med pasienten min. Og her kommer jeg godt til. Her kommer jeg veldig godt til på bak på jekselen. Og så flink du Og så blir det så fint. Så denne her synes jeg veldig fint for dere som har bokser, bulldog. Og så må liksom gå nok så langt bak i foldene her. Den kjempefin. Og så til dere med valper, veldig viktig å gjøre dette fra begynnelsen altså. Veldig fint. Og hvor ofte skal dere gjøre det? Vel, så ofte som dere kan egentlig. Hver dag kjempefint. Men har dere en hund som tygger veldig mye bein, så trenger man ikke å gjøre det mer enn kanskje en gang i uken. Skal vi prøve denne her også, bare sånn jeg får vise at den funker, eller? Hva synes smakte den deilig? Nei, den veldig god og grei å ha med å gjøre, vet du. Sånn skal vi se. Skal vi se på den? Den så litt rar ut. Jeg synes kanskje denne her kan være veldig fint for de som ikke liker, og kanskje en urolig hund som ikke liker denne lange formen, og redd for at den skal brekke. Veldig sjelden de gjør det, altså. Det har ikke jeg opplevd. Så det viktig da å få fatt på jekslene. Å, så flink ut. Å, du var fin. Og så tar vi sånn. Så dere ser det veldig greit å bruke denne her også. Så lenge du har en velvillig og samarbeidsvillig hund, så går det mest. Oi, så flink du var. Nå kan du få se. Og så gnir du godt på tennene. Og så gjør du dette her bare noen minutter hver dag, så går det så fint. Og så forebygger du denne tannstenen, og slipper du narkose. Nå var du kjempeflink, synes jeg. Nå skal du få et tyggebein. Så litt tannpuss hver dag. Stimulere hunden din og oppfordre til å tygge. Da kan du forebygge mye tannproblemer. High five, Einar! For låne labben. High five.
Og takk, vi liker den litt mer royal i dag. Ha det bra!